I Quetzalcoatl så kan man lage seg klasser. Så hvis jeg går der og trykker på navnet mitt her oppe til høyre, Edit your classes. Jeg har laget en del klasser som ligger i listene gjennom her. Men jeg kan også lage meg en ny klasse. Så hvis jeg trykker på Add new class der, så kan vi kalle den for Corona 2021. Hvordan skal elevene joine her? Det enkleste jo bare at de skriver inn klassekoden i SIRS. Da må de skrive inn sitt eget navn og så klikke på det. Så egentlig den ganske åpen. Eller du kan velge med seriøs innlogging med SIRS-account eller Google-account eller kanskje det som mest populært i Norge er jo Office 365-account. Den jo, hvis du har Teams på skolen, så kan da elevene logge inn med Teams. Så vi lar det stå sånn da. Så for å lage klassen, trykker du bare sånn, så create class. Her det andre er select curriculum, eller læreplan. Men det er tilpasset Amerika, så man bør bare skippe den. Sånn, der har du da This class doesn't have any students yet. Så elevene vil jo logge seg inn med brukernavn og passord fra feiden. Men til den klassen der så kan vi jo nå begynne å legge noen oppgaver. Sånn, så velkommen til Corona 2021, assign new activity eller create new quiz. Hvis vi tar assign new activity, så kan du velge aktiviteter som skal gjøres. Her oppe står klassekoden. Den er viktig å kjenne til. Det er den de bruker for å lete etter akkurat klassen Corona 2021. Add new activity. Da får du opp lista over alle quizzer som er laget. De fleste av dem er jo laget på engelsk. Du kan velge læreplan, så Common Core, Texas Essential Knowledge and Skills. Alle de her er vanligvis engelskspråklig. Men du kan også søke med søkeboksen der. Og hvis du er heldig, så klarer du å finne quizzer som er på norsk. Den her har jo jeg laget da, men du har jo, ser jo her, det er laget en del. Man skal jo vite om det er norsk eller dansk. Se på denne klokka igjen. Ja. Så her er en quiz som handler om klokka. Men vi skal ikke assigne den, så i stedet så krysser vi vekk det her. Og da, back. Så går du til My Library der. Og da finner du alle de quizene og oppgavene som du har lagt ut selv. Så jeg skal ta og assigne denne store og viktige oppdagelsen igjen fra Yggdrasil til den klassen. Så når du tilordner oppgaven, så kan du enten velge å spille den i klassen. Og da er det vanligvis meningen at du skal gjøre den samme dag. La oss si at du setter opp sånn at elevene sitter og utfører dem med den quizen i klassen samme dagen, eller det jeg foretrekker er jo assign as homework, fordi at da kan de både gjøre den på skolen eller også hjem. Og her på start activity så får du opp klokkeslettet som er akkurat når du er i ferd med å tillegge den testen eller quizen til klassen. Og så får du et tidspunkt i fremtiden som er nesten en måned fremover, i april 2020. Så den kan man jo ta ned til, la oss si, neste uke, fredagen. Så står det time der, det er jo akkurat samme time. Ja, vi kan ha en god time. Mastery mode, da må elevene klare alle spørsmålene.
Music and Sound, den jo grei. Showtimer, ja. Number of Attempts, den kan du sette til Unlimited eller et bestemt antall ganger. En gang, så får den bare en sjanse. Antall spørsmål, du kan ta et utvalg av spørsmålene dine eller alle. Avanserte options, randomized question order. Tilfeldig rekkefølge på spørsmålene, det kan du ha hvis du skal gjøre det litt vanskeligere, fordi mindre så det bedre å ha det I den rekkefølgen de står. La studentene få se resultatet, ja, det kan jo være greit. Vis feedback og forklaring. Vis riktig svar hvis du vil ha det vanskeligere, så tar du den bort sånn at de nødde å prøve flere ganger for å finne svaret hvis de ikke sikre. Sånn. Så hvis jeg da tar Assign to Multiple Classes, så kan jeg tilordne den også til andre klasser som laget. Så bare trykk Assign Activity, så går vi videre. Så får du muligheten til å sette opp hva som skjer hvis elevene, la oss si dem, får mindre enn 50%. Står det ta samme quizen på nytt. Hvis de får 50-80, ta samme quizen på nytt. Men la oss si at de kommer seg over 80, eller? Så kan vi jo si at ok, nei, da skal de gjøre noe annet. De skal gå videre til neste quiz. Eller se en YouTube-video. Eller andre delte ting. Du kan også ta skip for now, det gjør vi her. Sånn, og da den tilordnet til den klassen Corona 2021. Du kan legge flere oppgaver til ved å trykke på Assign New Activity her. Du kan også stoppe aktiviteten, endre oppsettet for aktiviteten, eller slette aktiviteten. Hvis du trykker på aktiviteten på View Activity, så ser du hvordan det går med elever. Og siden det ikke noen inne her, så har vi ikke noen resultater enda. Hvis du gjør det I klassen, så vil du se det i real time her inne. Hvis du går inn og ser hva elevene har gjort, la oss si et par dager etterpå, så får du opp resultatet om de trenger hjelp og så videre. Du kan se på det litt senere. Back to activity list, så kommer du tilbake til det klassen Corona 2021 skal gjøre. Så for andre klasse her, så har jeg andre oppgaver. Og vi kan se litt på det siden.